akkurat sånn her ser en vanlig Minecraft-verden ut. Masse forskjellige biomes, vandrende kelp-tallerken og skumle grotter. Men i serien her så blir det ingenting normalt. Vi starter her på en single rock. Ja, du hørte meg. På en enkel, ensom og trist blokk. Men slapp av. På rekordet så skal vi snu alt opp ned og bygge våres drømmøy opp i skyene. Dermed så ønsker jeg deg varmt hjertelig velkommen til en ny sesong av Minecraft One Block. Altså, man skulle nesten til etterste uke, men det gjør jeg overhodet ikke, for jeg er endelig tilbake. Så min kjære gode venn, du vet hva du skal ta oss og gjøre. Ta oss og legge deg en stor tommel opp i videoen der. Ta oss og legge deg en kommentar under i kommentarfeltet. Altså, har du savnet meg? Har du savnet One Block-serien? Er du gira for en ny sesong av den her? Abonner på kanalen hvis du allerede ikke gjort det. Følg meg på Instagram. Følg meg på Snapchat. Bli med i Discord-kanalen min, linka under i beskrivelsen. Vet du hva? One Block venter, vi bare tar og kjører på. Så i denne sesongen her, folkens, så har jeg alle planene klar, og det her kommer til å bli en fantastisk bra sesong. Altså, jeg virkelig, jeg kaller det. Vi kjører på med å ta og ødelegge første blokken, det har vi allerede gjort. Vi har nå fått 3 dirt blocks, vi har nå på våres andre blokk av wood, og vi selvfølgelig får en kiste. Chesken også appear, den ene er nydelig. Vi får også eple, vi får også vetefrøen. Det er 10 faser, hver fase har en har et tema, det vet vi fra forrige sesong. Den første fasen er planes, altså biome planes. Der kom, nei! Der kom grisen! Så det er både mobs og blokker som kan spawn. Det fant jeg selvfølgelig ut av, og det lærte jeg også på den hardeste veien. Men ikke for glem at lagre dine greier i kista, og det skal vi ta oss gjøre selvfølgelig. Altså, for å si det sånn, folkens, en aktiv gamer er også en organisert gamer. Er du organisert, så, og har alt, har et system på ting, så blir du lat. For late folk, det vil vi ikke ha noe av. Aktive gamere er ikke lat, de er organisert, de er systematisert, de har system på ting. Og aktive gamere er den beste gamere. Oi, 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 blocks like gravel fall down. Det lærte jeg også på den hardeste veien. Ja, place a block under the infinite block. Altså, det skulle jeg gjerne gjort, men hvordan skal jeg komme meg en etasje ned? Det aner jeg ikke mindre jeg ikke har en, skal vi se, det item will help you. Ja, selvfølgelig, nettopp. Tusen takk, altså. Tusen takk. Der da, gravel. Hey, kjører på dirt. Enda med gravel. Og nå, vet du, nå har jeg forstått det liksom. Ok, nå har Norvin endelig satt opp en blokk her. Fantastisk. Ready for an adventure. Ah, brusjan, kjør på da, hæ? Ah, så får vi upgrade og prikken over inn. Her er jeg virkelig, virkelig drømme for det her, så det blir en skikkelig bra sesong. Og der, vet du, der får vi de planes, altså plane biome. Vi allerede hadde, men ok, vet du hva, det går helt fint. Så etter store å snakke av, så begynte jeg å utvide våres nydelige øy. Plutselig så fikk jeg meg en kompis, men jeg var tørst etter blod, så jeg slakta han, og jeg erstatta han med enda bedre kebabkjøtt. Men Fredrik, hva fungerer, ja? Det er effektivt, ok? Det er effektivt! Fungerer det? Jeg aner ikke, men det er bare en måte å finne det på, og det er å prøve. Kom igjen da, det her går. Det her går! Nei, og så drepte han at det går han! Yes, en ku. I love you. Jeg håper virkelig ikke det er lang tid før jeg får en ny oppgradering. Det har i hvert fall vært veldig, veldig kult at jeg får det. Hey, yo, what the fuck? Får dere feite ræva det inn her nå. Du, kom igjen. Åh, kom igjen nå, åker inn. Vi har selvfølgelig vanlig kebab. Vi har også lammekebab. Vi har chicken nuggets, og vi har shawarma. Alt selvfølgelig er halal. Oi, der kom den oppe. Yay, der får vi faktisk en utgradering også. Endelig, fy flate, det tok sin tid da. Og det neste blir, hver sin side, jeg får litt kull og sånn, litt arne og sånn. Yay, the underground, nydelig, der kan vi få til å lage en furnace også. Vi kan få til kull, vi kan få til masse godsaker. Altså, jeg er sikker på at det her skal gå fint. Skal vi se, nå trenger jeg litt mer slabs her nå. Wow, halla! Det er bedre med å spawne en Wanderer Trader her også. Hvor nydelig er det her? Skal vi se hvordan gjør man det. Sånn, 3, 3, og så 4. Som dere også så fikk jeg også en gressblokk i kista. Det fikk jeg også i forrige sesong også. Jeg har torches rundt omkring i hele sølvmitten her nå. Så nå, folkens, nå er vi seriøst
virkelig, virkelig, virkelig godt i gang med alle første episoder. Jeg gleder meg utrolig masse til neste episode. Men da tar vi oss avsluttet. Tusen hjertelig takk for at du så på episoden her. Hvis du likte den, legg en stor tommel på videoen. Hva skal jeg lage videre i sesongen? Det har vært veldig kult om du kunne kommentert. Abonner på kanalen hvis du aldri har gjort det. Følg meg på Instagram, følg meg på Snapchat. Du finner linker i beskrivelsen. Og selvfølgelig også til Discord-kanalen min. Så får du ha en fantastisk, nydelig dag videre. Så snakkes vi snart igjen med en ny video. Alright, kjære. Peace.